Kristiansand Lions skal ut I viktige kamper denne helgen. Trener Vorsken gjør spillerne klare til aksjon. Ved musikklinjen på Vågsbygg VGS spirer de grønne planter. Velkommen til KTV-magasin. Mitt navn Susanne Fløylo. Forskere hevder at vi I stadig økende grad lar oss amerikaniseres. Superbowl gikk av stabelen forrige uke, og valentinesdagen rett rundt hjørnet. Vi tar en titt på en av disse adopterte tradisjonene, nemlig amerikansk fotball og det lokale laget The Gladiators. Hele 25 nye spillere møtte nemlig opp til tryouts I Sørlandshallen I dag. Denne uken, inkludert meg selv. Their players, they're going to tell you exactly what to do and demonstrate exactly what to do. The Gladiators har høyere medlemstall enn noensinne. Den amerikanske treneren spår gode prognoser for sportens fremtid her I landet. The sport's going to get bigger and bigger because, you know, people want, you know, something new. Let's try something new. So it's growing. It's going to continue to grow. I mean, if you look at the number of guys we got today, I think last year they had half the number and, you know, hopefully next year we'll double or triple that and keep going from there. So it's growing, and the more that we win and become seen, you know, noticed nationally, the more guys are going to come out and participate. I dag treningen litt annerledes enn vanlig I Sørlandshallen. De nemlig møtt opp bortimot 25 håpefulle rekrutter som ønsker å prøve ut sporten. Vi vil ikke bli beskyldt for dårlig sportsånd. Så når vi får tilbud om å prøve, sier vi selvfølgelig ja. Det riktig at du ser opp nå. Ja. Hva skjer hvis jeg ser ned? Hvis du ser ned, så knekker du nakken. Ok. Når du møter godstoget. Han er Amman. Oppover, da. Så han skal rett og slett bli kastet av oppover. I teorien. I teorien. Alt du kan. Skal jeg med trynet? Seriøst? Ja. Ikke hendene? Hendene og trinn. Så dette siste landet får nå, uten at leveren tar igjen. Ok? Ja, greit. Gå! Opp på hodet, opp på hodet, opp på hodet! Fortere enn jeg ante, ble det uheldigvis godstoget sur til å ta igjen. Okay. Er du klar nå? Ja, nei. Nå kommer han, ok? Jeg kan så klart, men jeg kan bli til Ja, du må flytte deg. Du må flytte deg. Å, fy faen. Se, gå! Og enda verre skulle det bli. Se! Hei! Snu deg! Du kommer til å få juling! Selv om jeg kanskje ikke har noe fremtid I sporten, virker I hvert fall de andre rekruttene positive. Hva syns du om treningen da? Stod det til forventningene? Ja. Utrolig gøy. En av de som var ny I fjor klar på hvorfor han valgte denne sporten. Jeg hadde bare lyst til å begynne med lagsporten, og da alltid syntes amerikansk fotball hadde vært spennende, og da hoppet jeg I det og begynte, og angrer ikke et sekund. Markedsansvarlig har noen tanker rundt adopsjonen av også andre amerikanske tradisjoner. Det jo en del amerikanske skikker, blant annet det også denne her typiske Halloween-feiringen. Thanksgiving har ikke kommet helt I gang enda, men jeg vet om det mange det som faktisk I oktober eller I november, avhengig om de har kanadiske eller amerikanske aner eller familie og alt det der nå, så feirer de liksom Thanksgiving fordi de synes det noe ting å gjøre. Og jeg har ikke noen ting imot det, sånn kalkun dritgodt. Og sist men ikke minst, et heiarop en amerikaner verdig. Da håper jeg du fulgte godt med, for det der var mest sannsynlig siste gang du så meg prøve ut amerikansk fotball. I kveld braker det løs med musikalen Little Shop of Horror på Vågsbygg VGS, og elevene har selv hatt hovedansvaret for oppsetningen. Få slå deg igjen. Ørjan Madsen med I musikalen. Han spiller Seymour, som en av hovedrollene. En 30 år gammel ish gutt som jobber I blomsterbutikk, egentlig foreldreløs, men har fått lov til å sove og jobbe I butikken. Og så pleier han også å samle på merkelige eksotiske planter og oppdager til slutt en plante som har kommet til jorda via en solformørkelse, som da har som plan å ta over verden.
Juliane Senland spiller Seymours kvinnelige motpart. Vel, jeg en usikker jente som sammen med en sadist, en tannlege, holdt seg. Hun veldig, som sagt, usikker og litt skamfull da, for å være sammen med han her. Men når du bor på Skid Row, så fortjener du ikke bedre. Selv om de får litt hjelp fra lærere, står det meste av ansvaret på elevene selv. De også ansvarlig for PR-en, og de ansvarlig for scenografien til dels, og lys og lyd, og kafédrift, og kostyme og mask. Ikke bare står de for nesten hele produksjonen, elevene har også måttet tre inn i roller de vanligvis ikke er vant til. Hun er egentlig pianist, sjefen, hun er egentlig bassist, så er det vokalist og vokalist. Jeg spiller gitar, hun synger, han synger, og han spiller gitar. Byens ishockeylag Kristiansand Lions spiller i morgen og søndag to helt avgjørende kamper mot Forus og Nærbø. Etter et surt tap sist må sesongens fire siste kamper vinnes dersom de skal klare klubbens sesongmål om opprykk til 2. divisjon. Du skal nå få være med når hovedtrener Jørgen Worsken gjennomfører siste økt med laget før helgens kamper. Her ser vi 25 år gamle Jørgen Worsken. Før årets sesong ble han hentet inn som ny trener i Kristiansand Lions. Hjemme startet han forberedelsene til en ny og viktig trening allerede lenge før den starter. På ettermiddagen da begynner arbeidsdagen min hjemme med middag og planlegge hva vi skal ha på kveldens trening. Konsentrerer jeg meg om å sette opp en ordentlig trening som antageligvis omhandler den neste kampen. Da. På plass på kontoret i ishallen fortsetter han planleggingen av dagens økt, som er den siste før to avgjørende bortekamper i kampen om opprykk til 2. divisjon. Jørgen tar utgangspunkt i tidligere prestasjoner når han setter opp treningen foran så viktige kamper. Jeg legger vel vekt på det vi kanskje sleit mest med på den forrige kampen vi hadde. Så jeg prøver å bygge videre på det vi gjorde bra i den forrige kampen, og kanskje prøve å forbedre det vi ikke gjorde fullt så bra. Da. Hva tenker du om opprykksjansene? Opprykksjansene er jo til stede, så til de grader. Men spillerne gjør de siste forberedelsene, deler Jørgen laget inn i de formasjonene som skal brukes i helgen. Lotto, Viggo, Mathias, Magnus, så har du Maren og Svart, André og Levin. Laget entrer isen, og Jørgen gir de siste instruksene før treningen kjører i gang for fullt. Bra skudd på keeper. Neste. Helt lik, bare at en mindre passning starter fortsatt diagonalt. Her. Får igjen pucken. Gi den fra seg. Går rundt sirkelen. Får igjen puck fra den køen vi startet i. Selv om laget er satt sammen på hobbybasis, er Worsken klar på at alle kjemper for klubbens mål om opprykk. Vi har jo mye forskjellige spillertyper i laget. Familiefedre, studenter, utlendinger, hvis jeg kan kalle det svensker og litt sånne ting med. Men alle er i samme garderobe, alle kjemper for samme sak. Etter det sure tapet forrige gang tror lagets kaptein Viggo Gyberg at det blir tøft, men at Kick fortsatt skal være med og kjempe om opprykk også etter helgens kamp. Jeg tenker vi får det tøft på lørdagen, det lag som vi tappte mot og spilte uavgjort på forrige helg, så det er klart det blir tøffe kamper. Søndagen er det er jo tøft, det er borte, vi har planer om å vinne serien, så det trener meg vi klarer det. Worsken er tilfreds med den siste treningen før det braker løs, og tror rogalendingene får møte et godt rustet kicklag. Jeg synes det var bra, det var grei intensitet på de øvelsene vi gjorde, og hvis vi klarer å holde fokus på de tingene her, så tror jeg vi kommer til å bite bra fra oss på det. Da ønsker jeg bare lykke til i helga. Tusen hjertelig takk. Og går kampene Kicks vei i helgen, blir det ren opprykksfinale mot Lyderhorn fra Bergen hjemme neste helg i Idda Arena. I kveld er den amerikanske hiphopartisten Wyclef Jean i byen, og klokken 20.00 inntar han og The Refugee Camp System scenen på Kick for å gi helgen inn en god start. Det var alt vi hadde for i dag. Vi avslutter med en liten smakebit på hva Wyclef Jean har å by på i kveld.